Hallo, og velkommen til del 2 av Simens New York-tur. Og ja, nå er vi på andre dagen, og hva synes du om New York så langt, mamma? Nei, jeg synes det er overveldende. Det er så svært. Det er helt sinnssykt. Man skal ut og ta litt sånn buss, og så se om vi kan bli litt bedre kjent med alle de gatene som er her. Ja. Vi tror ikke oss først da. Tror ikke oss er viktig. Men... jeg skal prøve å spise donut. Det her er da vår frokost, ikke sant? Kjempe kult. Subway. Det er frokosten i dag. Ja. Subway og appelsinus. Så er det da selvfølgelig en bil som bråker litt borti der. Ja, det er problemet. Ja. Når vi får oss litt frokost, så skal vi kjøre buss. Ja, ikke sant? Det blir kult. Det blir kult. Hvordan er det å være i Central Park? Det er ganske kult. Det er det. Så masse hunder, da. Ja. Ekstremt mye hunder. Og hva er det vi skal nå? Hva skal vi nå? Nå spiser jeg jo. Ja, men... vi skal på 9/11 Memorial Center. Ja. Da er vi på toppen av One World Trade Center. Det er helt sykt, og god utsikt. Det er god utsikt da. Det er ikke noe problem. Dunkin' Donuts, ikke sant? Prøv på det. Dunkin' Donuts! Dunkin' motherfucking Donuts! Dunkin' Donuts er dritgodt.